Hallo alle sammen. Velkommen til nytt åpent statusmøte. Her I Gjøvalen så sitter jeg, Egil. Hele. Alf. Og Truls. Agendaen den vanlige. Info om diverse operasjonelle issues. Litt om måleverdirapportering, balanseregning og avspør, og en del andre aktuelle saker som vi har på blokka I dag. Til slutt info om planlagt endringer og nedetid I miljøet. Yes, liten recap på forrige ukes meldinger om litt driftsforstyrrelser, Alf. Jep. Endelig fredagsstemninga ble med et borte her I slutten av forrige uke. Der vi da erfart både forsinkelser I måleverdiprosesseringa og at vi hadde produsert ekstreme mengder meldinger ut. Alt henger jo sammen med alt her, så det for å hoppe litt inne I de feilene som utbedret siden sist. Det her har vi jo snakket på tidligere. Vi har jo hatt en del opprydding på feil rundt FPC-prosessering og utsending. Det gjelder da både forbruksdøgnet 27. oktober samt en del periodevolum som strekker seg over 40 dager. Dette ble jo utbedret torsdag kveld I forrige uke, og det var der oppryddingen startet, og det var der konsekvensene også oppstod, hvis det går an å si det. Alt av FPC-a nå rettet og skal være sendt ut. Det tok litt lengre tid enn planlagt, og meldingene ble litt flere enn først forespillet. Men igjen, det som produsert og sendt ut skal nå være det riktige. Så de feilene nå ansett som utbedret. Men igjen, I forlengelsen av den oppryddingen så tok det litt lengre tid som sagt. Vi brukte mer tid enn vanlig på å prosessere innkommende på fredag. Og det lot seg gjeldende for balanseavregningsgrunnlaget, som også da ble kjørt fredag morgen for bruksdøgnet 5. desember. Jeg litt mer tilbake til det. I tillegg så hadde vi lite teknisk utfordring I starten på denne uka, der D+4-versjonen den 10. desember ble skjøvet på. Ikke noe dramatikk I det utover at vi da lot D+5-jobb kjøre som normalt 10 over 10, og at D+4 da ble kjørt I etterkant. Så den driftsmeldingen ble jo inaktivert ganske så fort etter at vi fant ut at her har vi litt skjær I sjøen. Men det ordnet seg å være utbedret, og det gjelder da også de driftsmeldingene vi så her I forrige uke. Så da kan vi vel egentlig oppe over til punktet kjente funksjonelle feil. Nye feil, vi har ikke registrert noen nye feil, men på den incidenten som lista her, så har vi gjort en oppdatering. Forrige uke så var vi status på den at vi mistenkte en feil på BRS-301, markedsprosessen, I forhold til kommunikasjonskanaler. Vi viser at feilen altså det ikke noe feil på selve BRS-en, det en feil I når man tar ut rapport på dette her I portalen. Så selve prosessen fungerer som man skal. Vi har derfor klassifisert det som en B-feil av den planlagte retta I den deployen som kommer neste planlagte vanlige service-releasen I slutten av januar, tror jeg det planlagt. Du var vel inne på litt dette som som ble utbedret forrige uke, Alf? Ja, og vi har jo vært innom det I tidligere... Vi var vel på den incidenten som vi ønsker å rette førstkommende uke. Det jo da en feil på BRS-101 som gjør at det blir feil på post og fakturaadresse I Elløb. Ved at Elløb ikke sletter tomme felter. Ja, dette en feil som vi har fått en fiks på nå. Vi har en liten utfordring
Ja, vi har en kodefrys i Elløp fra og med slutten av neste uke til første helgen over nyttår. Ønsker ikke å gjøre noen endringer i koden i den perioden, når vi har få folk på jobb. Og det neste planlagte deployen er da i helt til slutten av januar. Så vi ønsker å få ut dette her som en hotfix førstkommende torsdag, eller ikke førstkommende, altså neste torsdag. Men det medfører en nedtid på opp til 5 timer. Vi ønsker å starte det arbeidet klokka 16. Så det planlegger vi. Vi har bedt om input fra brukerforumet. Kan gjerne ta input i dette møtet her også, hvis det er noen som har noen input på det. Men vi ønsker å få denne ut da. Det er en veldig kjedelig feil. Og vi ønsker ikke å legge den ut i romhjula, og da er det førstkommende, altså torsdag om litt over en uke, klokka 16, som er det vinduet vi har. Det medfører da at Elløp er nede i opp til 5 timer. Men hvis vi skal få det ut på å finne et annet vindu, så blir det også en sånn nedtid da. Så det er den nedtiden må vi ta uansett. Spørsmålet er om den nedtiden akkurat på det tidspunktet er veldig, veldig ugunstig i forhold til andre tidspunkter, men det er den eneste nedtiden vi har for å få den ut på denne siden av nyåret da. Yes, ellers så, ja, du tar den siste der. Ja, det er vel også et punkt vi har vært innom tidligere. Vi meldte jo her i forrige uke at vi har en liten opprydding på å få sendt ut riktig relevante purringer for bruksdøgn før Go Live. Og der gjenstår det en liten opprydding som vi tar sikte på å få gjennomført nå i slutten av inneværende uke. Det var akkurat det samme vi sa i forrige uke, men at vi da skulle fikse det denne uka, så den er egentlig bare oppdatert med at dette tar vi fortsatt sikte på for å fikse noe som sagt i slutten av uka her. Yes, da hopper vi litt over til balanseregningsgrunnlagene. Vi la jo ut en nyhetssak i forrige uke. Veldig god stemning. Vi lukket alle bruksdøgn på versjon D pluss 5, 5. desember. Det er jo ikke mulig å få til noe tidligere. Meget bra jobba der ute. Det betyr at alt skal være faktureringsklart, og alt er låst på versjon D pluss 5. Når det gjelder desember, så har vi jo allerede vært innom en del driftsmeldinger og oppryddingsarbeid som slår ganske brutalt i statistikken for D pluss 1 versjonen i desember. Utover det så er det igjen bedring på alle andre versjoner, og det er også meget bra jobba der ute. Håper det fortsetter. Hvis vi tar nuværende backlog, så er det jo en håndfull som ikke, eller som gjenstår å bli godkjent på versjon D pluss 5 for bruksdøgn både 5 dager og eldre. Dette bes utbedres omgående. Dette skal sies som også tidligere at det var en status for typ en times tid siden, og jeg vet at det i hvert fall en eller kanskje flere som nå ligger til rekjøring. Så vi håper å få komme av skjul der også. Så er det jo en håndfull som har litt av hjemmelekse for bruksdøgnet 7. desember, som vi håper og tror kan være i orden når vi kjører fast D pluss 5 i morgen. Når det gjelder avviksoppgjøret, så nærmer vi oss midten av måneden. Vår kjøreplan for avviksoppgjøret er å kjøre selve jobben førstkommende mandag. Da tilgjengeliggjør vi resultatene også i Elløp aktørportal. Selve faktureringen, krediteringen og utsending av meldinger tar vi sikte på å gjennomføre tirsdag. Og innimellom der så ber vi netteierne om å kontrollere det som er sendt inn av litt suspekte volym, både på times- og periodevolum. Det er jo som vi nevnte i forrige uke eller uka før, sendt ut en del
informasjon om målepunkt og tilhørende volum til relevante nettere, så det bare å fortsette å utbedre og kvalitetssikre, så får vi et best mulig grunnlag når vi kjører dette til uka. Jeg kan jo si kort, altså når Egil var inne på det, vi har et litt lengre nedetidsvindu på søndag, så det litt usikkert her og nå eksakte tidspunkt for kjøringen der på mandag. Det gjelder både for avviksoppgjøret og balanseavregningsgrunnlagene som skulle ha vært kjørt på søndag. Det tror jeg vi kommer tilbake til før vi tar helg på mer konkrete tidspunkt. At det litt avhengig av når vi faktisk oppe igjen der på søndagen. Så vi kommer tilbake med mer informasjon. Ja, en annen liten aksjon vi har hatt hos oss, og som vi har vært inne på tidligere, jo disse antatte årsforbrukene, eller EAC-ene, som vi kaller det her i Elløb, Estimated Annual Consumption. Der har det jo vært en litt større prosess, der Elløben da har distribuert lista over manglende antatte årsforbruk og utdaterte antatte årsforbruk. Det jo da sendt til relevante nettere. Vi har mottatt en del tilbakemeldinger på det, så velger jeg da å gå litt mer I detalj på innholdet I uttrekket og omfanget, etc. etc. Det jo som nevnt to ulike uttrekk her. Det ene går på målepunkt som mangler antatt årsforbruk. Dette gjelder kun timesavregnet målepunkt. De profilavregnene har jo krav på seg til å ha et antatt årsforbruk ettersom det et parameter som inngår I balanseavregningsgrunnlaget. Dette jo noe som bransjen etterlyst gjennom Elløb brukerforum, og ettersom Elløben per nu ikke har noe automatisk oppfølging på antatt årsforbruk på timesavregnet målepunkt, så har vi da kjørt dette som en litt mer manuell separat øvelse. Oppfordringen der jo at de målepunktene man har fått lista som mangler antatt årsforbruk, der oppdaterer man med å bruke PRS 317, så blir dette hur bra som helst. Når det gjelder utdaterte antatt årsforbruk, så det litt opps. For det første så gjelder det både timesavregnet og profilavregnet målepunkt. Det ikke spesifisert I de listene som distribuert hvilke målepunkt som timesavregnet eller hvilke som profilavregnet. Når det gjelder automatikken I Elløb, så det jo slik at antatt årsforbruk for profilavregnet målepunkt, det skal jo oppdateres en gang I året, og der vil jo de som ikke har oppdatert havne I vissakelista til netterene. For de timesavregnet så det igjen ikke noe automatisk oppfølging. Så der vil jo dette fannes av den litt ekstraordinære operasjonen her. De skal jo egentlig oppdateres kvartalsvis. Men igjen, ettersom Elløb ikke har per nu automatikk på det, det kommer om en god stund. Så har vi da lagt oss på en litt sånn mellomløsning I forhold til hva vi definerer til å være utdatert. I de uttrekkene som gjort der, så har ikke vi skilt på time eller profil, så vi har sagt det som utdatert, det de som ikke har oppdatert sitt antatte årsforbruk på 200 dager. Det medfører jo at for de profilavregnene så vil man jo da kan få en større liste enn det som synliggjøres I portalen. Det skyldes jo da at det har blitt oppdatert mellom 200 og 365 dager siden. Så der nå, det ønsket om at man oppdaterer det antatte årsforbruket, både for de times- og profilavregnet målepunktene, og ja, litt om status siden uttrekket her ble gjort den 4. desember, viser jo at det har skjedd en hel del. Når det gjelder manglende årsforbruk, så jo den redusert med nesten 26% på en uke. For de utdaterte så det en reduksjon på nesten 27%. Samtidig så har vi fått en del tilbakemeldinger på at det vil bli en del oppdateringer nå på nyåret, når man får lukka 2019. Og da det bare å håpe og tro at dette vil være ganske så oppdaterte verdier I Elløb her I løpet av januaren. Så igjen, kudos, bra jobba der ute. Da
ja, hva skal jeg si? Da har vi mer relevant input også i Elløb, som vi også har distribuert videre til kraftleverandør. Yes, vi har mye på blokka i dag, så vi får bare kjøre på videre her. Kommunesammenslåing, der var vi ute med en nyhetssak. Ja, bra gjennom den, Truls. Yes, jeg tror ikke jeg skal lese hele, men det kan dere gjøre selv. Og det er bra hvis alle involverte gjør det. Men i korte trekk så er jo denne kommunesammenslåingen medfører jo at kommunenummeret i både anleggsadresse og kundeadresse i Elløb også må oppdateres med nye og korrekte numre. Og fordi det er et enormt antall meldinger eller målpunkter der dette må gjøres, så ønsker vi å gjøre det uten meldingsutveksling. Så det vil si at vi oppdaterer på vår side 7. januar, tirsdag i uke 2 blir det vel. Og aktørene oppdaterer på sin side fortrinnsvis så nærme rundt 7. januar som mulig, men vi ser jo at ikke alle kommer til å få til det. Men ja, prøv å få til det i uke 2 i hvert fall, eller før. Der har vi avtalt med CGI og Hansen at de i hvert fall gjør det for sine kunder, og da har vi jo dekket en stor del i hvert fall. Men de av dere som har egne systemer eller andre systemleverandører og har et visst antall målpunkt, typ 10.000 i hvert fall, ønsker vi at dere gjør det på samme måten uten å sende meldinger. Og dere andre, eller som har et fåtall målpunkter, kan egentlig gjøre det med da BRS 301 eller 302, men si gjerne fra til oss i så fall, hvis det er noen tusen. Så vi får planlagt det litt uten å knele Elløb. Og så er det et par andre litt viktige ting som kommer i kjølvannet her av den endringen, og det er jo postnummer og noen gatenavn og diverse som også endres. Dette må gjøres med normal meldingsutveksling, og det er ikke noe vi kommer til å gjøre i databasen hos oss, så det må dere gjøre selv på vanlig måte. Og der igjen, ta kontakt hvis det er store volum som skal sendes samtidig. Siste punktet i denne saken er at en del kommuner står jo oppført som sluttbruker på en del målpunkter. Og dersom de får nye organisasjonsnummer etter denne sammenslåingen, eller forsvinner, eller et eller annet som gjør at det blir en ny kunde, så må det gjøres kundebytter på vanlig måte. Så det er fortsatt ikke lov å endre org-nummeret med BRS 301. Så der må i hvert fall kraftleverandørene være litt på ballen der da, og sørge for at de melder inn alle disse kundebitene. Og der også tenker jeg, hvis det er noen kraftleverandører som tenker å sende et veldig stort volum av det, ja, så er det fint å si fra til oss om det. Ja. Kan tenkes vi må vurdere å styre det også. Ja. I forbindelse med at vi utfører noen strukturendringer, hvertfall porteføljeovertagelse til ny kraftleverandør og endring av regulert kraftleverandør. Så er det sånn at kundebytter tilbake over den endringsdatoen for disse strukturendringene, de blir avvist. Og jeg vil bare minne dere på at vi har en side på elløb.no som beskriver dette litt mer inngående. Og der er det også lista opp. Du får spesielt en feilmelding hvis det gjelder kundebytte over endringsdato for porteføljeovertagelse, og en annen feilmelding når det gjelder kundebytte over endringsdato for regulert kraftleverandør. Vi har fått noen henvendelser om det her i det siste, så
les gjerne denne siden, så dere blir innforstått med det. Vi har, ja, vi får ikke det her til å gå automatisk enda, og derfor har vi laget og publisert noen manuelle prosedyrer som vi må følge i forbindelse med dette. Så ja, hvis dere kommer over disse feilmeldingene, så les siden og send oss en henvendelse. Vi går litt over tiden her, for vår del så sitter vi vel over, men vi skal prøve å ta på oss i korthet. Ja. Ja, vi vil ha noe reduserte åpningstider i julen, så telefonen vår er åpen lille julaften mellom 10 og 2. På julaften er vi stengt, og vi har stengt helligdagen i julen. 27. desember så jobber vi, og telefonen er oppe fra 10 til 2 da også. Samme gjelder 30. desember, og så har vi stengt igjen på nyttårsaften. Og så er vi tilbake i normal drift 2. januar. Og så er det jo litt helligdager her, som det er viktig å huske på i forbindelse med markedsprosesser. Og helligdagene som er listet opp her er da ikke virkedager, så husk på det. Yes, ikke noe nytt på den siden om planlagte funksjonelle endringer. Men vi har en større planlagt nedtid førstkommende søndag. Vi tar ned elløp klokken 07.00. Vi er oppe igjen klokken 24. Det er da en sånn kvartalsvis sikkerhetspatching som vi er nødt til å gjennomføre. Balanseoverregningsjobbene blir da ikke kjørt. Vi kjører de når elløp er oppe igjen. Enten da søndag kveld eller i løpet av mandagen. Så vi kommer til å trenge mandagen til å komme av sjor med kjøring av balanse- og regningsjobbene. Og så har vi jo da, som jeg nevnte i starten, vår plan er et ekstraordinært vindu torsdag 19.12. klokken 16.21. Det blir da, men så blir det da ikke nedtid søndag 22.12. Yes. Ja, vi kjører nytt statsmøte igjen, siste før jul, neste onsdag. Da har vi, for de som har mulighet til å ta innspill, så tar vi det. Og så er det sikkert mange som har andre ting de skal gjøre nå. Er det noen som har noe innspill her? Tanje spurte om et spørsmål i forbindelse med anleggsovertagelser og kommunesammenslåingen, som Truls har svart på. Ja, spørsmålet var hvor mange er mange. Ja, det er et godt spørsmål. Ja, og jeg tror vi skal bare dobbeltsjekke det litt internt, og så noterer vi det på den infosiden. Ja. Ja. Yes, er det noen som har sånn over bordet her noen tanker om denne ekstraordinære nedtiden førstkommende, eller på torsdag om en drøy uke? Så kan dere skrive det på chatten. Vi har også en prosess mot brukerforum der, da. Vi har bedt om tilbakemeldinger i løpet av i dag fra brukerforumet på det. Så får vi ta en beslutning senere i dag på hva vi faktisk gjør. Men hvis noen har innspill, så send det ut på chatten. Ingen protester fra Helga. Det er bra. Altså, det er jo på en måte kanskje kraftleverandører som dette vil gå mest utover, da. Fordi 6.11 vil være nede. Det er den mest konkrete ulempen her. Men den vil da være oppe på søndag. Så det er jo en swap av tidspunkt da. Men da noterer vi oss det, Helga. Da er det vel mye som tyder på at vi går for det. Basert på den tilbakemeldingen der. Da var det da en siste avsikt, så jeg sier med neste ukes bransjestatus, og så blir det annet før da. Det gjør vi, vi vil jo informere om det da, men vi må planlegge dette nå. Så vi må ta beslutningen i dag. Yes, da takker vi for dagens møte. Beklager veldig mye teknisk trøbbel der. Men vi får håpe det funker bedre neste uke. Ha det bra!